Velkommen. Nå har vi kommet til introvideo for øving tre. Vi starter med de individuelle oppgavene. Først så kommer det til å handle om brøkregning og spesifikt det å finne felles divisorer og finne en brøk i sin laveste representasjon. En felles divisor er et tall som både kan deles på teller og nevner, og en brøk kan forenkles dersom teller og nevner har en felles divisor. Dersom en brøk ikke har en fellesdivisor, så er den i sin laveste form. Et eksempel må til. Vi husker tallet en halv. Jo, det er også lik to fjerdedeler. Og tre sjettedeler. Og, og så videre. Vi ser tegninga. Hvis vi ser på to fjerdedeler nå, så vil to være en fellesdivisor, fordi to delt på to er én, og fire delt på to er to. Så den har felles divisor 2. Uttrykket der. Tre delt på seks, fremdeles en halv, men den har en felles divisor med tre. For vi kan tre delt på tre er én, og seks delt på tre er to. Én over to er derimot i sin laveste form, fordi det fins ingen felles divisor. Oppgave 1 er ganske enkelt å finne alle felles divisorer og skrive brøkken i sin enkleste representasjon. Med trykk på alle. For det kan hende at en brøkk har flere felles divisorer enn bare én. La oss se på dette eksempelet her. 54 deler på 28. Når vi skal finne felles divisorer, så må vi kunne Gangetabellen. Den er viktig. Uten gangetabellen så stopper opp i matematikk. Vi ser at 54 er et partall. Og det samme er 28. Så to er en felles devisor for begge to. Så vi kan dele 54 med 2 og 28 med 2. Hva får vi? Vi får 27 14-deler. Så Da har vi funnet én felles divisor, så vi kan skrive den under her. Felles divisorer. Vi har funnet at én av dem er to. Men 27 fjortendeler er det i sin enkleste representasjon. Vel, 27 kjenner vi igjen som 3 ganger 9. Og 14 kjenner vi igjen som 2 ganger 7. Så vi kan skrive dette som 3 ganger 9. Det er på 2 ganger 7. Er det noen felles divisorer her? Nei. Ingenting som er felles der. Med andre ord 27 fjortendeler er i sin laveste representasjon. Og de har bare én felles divisor. To. Dere skal fortsette i samme ånd. Nå går vi over til addisjon og multiplikasjon av brøkker. Og Det viser seg at multiplikasjon er enklere enn addisjon. Her har vi definisjonene, og da antar vi at vi har gitt to vilkårlige brøkker. og Så skal vi summere dem. Så Det er A over B pluss C over D. Ja, da må vi huske, det kaller vi gjerne for kryssregelen. For vi skal Første gang vi ber med D i nevner, og så krysser vi her. Den pluss den. OK? Så vi får A ganger D pluss B ganger C. Derimot multiplikasjon er mye enklere. Har vi A over B ganger C over D, så er det lik bare AC over BD. Så vi bare ganger inn i brøkken. Vi skal da trene på summasjon av brøkker og multiplikasjon av brøkker. Siste uttrykket er litt sammensatt, og vi skal alltid forkorte svaret så mye som mulig. Så vi skal alltid skrive svaret i sin laveste representasjon. La oss ta fire. Og legg merke til at vi ber om at dere skal bruke definisjon. Så dere skal ikke gjøre noen forenklinger her. Dere skal bruke definisjon. Så eksempel. Vi har fire femdeler pluss fem sjettedeler. Og ikke kikk tilbake ennå. Prøv å huske formelen. Først så ganger vi sammen nevnerne. Fem ganger seks. Og så, da, hva kommer her? Jo, krysset. Fire ganger seks pluss fem ganger fem. Det var 22, men det var 5 5 ganger 5. Sånn. Da får vi 4 ganger 6, 24, pluss 25, deler på 5 ganger 6, som er 30. Svaret blir da 49 delt på 30. Er vi ferdige? 49 delt på 30 er det i sin laveste representasjon. Ja, 49 er lik 7 ganger 7, og 7 er et primtall. Så 7 ganger 7 er faktorene i 49. 30 er 3 ganger 10. Så her er det ingen felles faktorer. Og legg merke til at gangetabellen er viktig. Så dette er svaret. Nå skal dere fortsette med de 300 oppgavene, og legg merke til at siste oppgave er må vi også bruke kvadratsetninga for å regne ut parentesene. Til denne her er det sammensatt. Her er det ja, flere valg. Man kan først gange sammen og så summere, eller man kan summere parentesene og så gange sammen. Så flere veier, flere, flere veier til løsning her. Hvilken dere velger, er opp til dere. Når vi har gjort pluss og gange, så vet vi at minus og dele er ikke langt unna. Og ofte er minus og dele litt mer komplisert enn pluss og gange. Og det er også for brøkka. Subtraksjon av to brøkka er nesten det samme. Det er bare at vi har minus i telleren i stedet for pluss. Nesten det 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 samme som det å summere, det er bare at vi setter minus der. Så ellers er alt likt. Vi ganger nevner med nevner, og så krysser vi A ganger D minus B ganger C. Divisjon er derimot litt mer komplisert. A delt på a over B deler på C over D. Er det samme som Og da skriver vi gjerne Her har vi to forskjellige notasjoner for samme tingen. Enten så skriver vi én stor brøkstrek med brøkene over, eller så skriver vi en sånn strek. Skråstrek. Det vi må gjøre, er å invertere den nederste brøkken. Fordi gange, nei fordi deler er egentlig den gange invertert. Så legg merke til at vi snur det og se. Her ser jeg at det er en feil. Det står BC der, men det skal være DC der. Det skal være C D. Her er det en feil i en trykkleif her. Så her står det feil. Da må vi rette opp i det. Feil kan forekomme. Den der er ikke rett. Det skal stå A, del på B, dele på C, del på D. OK. Og det vi gjør, er at vi tar den brøkken her. Og Så setter vi den opp og så snur vi den på hodet. Så det blir A B ganger den inversa av den brøkken der, som er D delt på C. Så Dette er divisjonen. divisjon. Beklager for den trykkløyfen der. Det skal vi rette opp i. Legg merke til det at når det kommer trykkløyfer, så husker vi dem bedre. Feil lærer vi av. Vi skal nå bruke definisjonen igjen for subtraksjon og divisjon. Og regne ut brøkken og få kort svaret så mye som mulig. Og her har vi en stor brøkk. Så her må vi først summere brøkkene. Og så må vi gjennomføre delinga. Så steg én eller subtra her, da. Summer, teller, deretter Summer, nevner. Altså slå sammen de to brøkene og slå sammen de to brøkene. Og det siste er da steg tre. Nest siste, egentlig. Er da eh, der. Da skal vi snu nevneren. Og steg fire Ja, hva var steg fire? Sin laveste representasjon. For kort om mulig. Ikke glem det. Så Det er da steget for å løse den der oppgava der. Gjør det på den måten. Vær nøye, så kommer du i land. Ikke vær redd for vanskelige uttrykk. Gå løs på dem med optimisme og positivisme. Ofte så er det jo sånn da at når vi gjør addisjon, så får vi ofte i hvert fall Når vi følger definisjonen, så får vi ofte brøker som er ikke i sin laveste representasjon. Du får ofte store tall i nevneren og store tall i nevneren fordi du ganger nevner med nevner. Heldigvis er det en måte å regne sammen brøker på dem, som ofte er litt enklere. Og Den eh, handler om det å sørge for at nevnerne er like. For dersom nevnerne er like så får vi den enkle reformen her. at Da trenger vi ikke gjøre noe med nevneren. Så bare legger vi sammen elementene i telleren. Så A, A over B pluss C over B er da lik A pluss C over B. Altså nevneren er uberørt. Vi sier gjerne at B er en fellesnevner for C for de to brøkene. Og da er jeg klur, da, er Hvis vi har fellesnevnere, så kan vi bruke den minste fellesnevneren for å regne ut brøkken. Og Det å, bety det å finne minste fellesnevner er å finne det tallet som er felles for alle brøkkene i nevneren. Så spørsmålet her er Hvilken fellesnevner har vi her i nevner? Jo, 15 er jo det samme som 5 ganger 3. Og vi har 5, 3 og 15 her. Så en fellesnevner er 15. Og Da kan vi gange den brøkken der da kan vi utvide den brøkken der ved å gange med 3 opp og nede. Og vi kan utvide den brøkken der ved å gange med 5 opp og nede. Og deretter gjennomføre summasjonen på en enklere og en, på en lavere representasjon. Kanskje ikke den laveste, men i hvert fall den lavere. slik at veien til å brøkken ikke så lang. En enklere måte å regne ut sum av brøkka på som man unngår feil ved. Vel, brøkka og prosent hører sammen. Og Dersom vi tenker at vi har en andel av A i forhold til B, så kan det uttrykkes i prosent, dvs. Si som en del av helheten. Sånt. Vi kan ofte tenke på A som delen og B som helheten. Og Hvis vi da ganger med 100 så får vi et tall som representerer den prosentvise størrelsen mellom de to tallene. Her har vi ei oppgave hvor du da antar at du har K0 ellik 5000 kroner i banken med en rente på 0,1 Og da Legg merke til at vi har oppgitt det i prosent. Ikke som en brøk. Hvor mye i banken har du etter to år og 14 dager? Hmm, da må man kunne litt rent, renteregning. Men hvordan fungerer rente? Jo, du tar det du har satt inn, og ganger med renta. Her står det at du skal regne, ut år, regne et år som 52 uker, og skriv svaret avrundet til nærmeste heltall. Så. Det er noen problemer her, og det er enhetene. Tidsenhetene spesifikt. For hvis der det står at vi har to år, Men vi har også 14 dager. Så hvordan skal vi regne ut 1 av de to åra pluss de 14 siste dagene? Så ser vi på prosentvis endring. Vi lever i en dynamisk verden. Det skjer endringer hele tida, og prosentvis endring oppstår overalt. Når et tall endres fra A til B, så er den prosentvise endringa i forhold til A lik B minus A over A. Så vi Vi, vi, vi tar det vi, vi hadde til slutt, trekker fra det gamle og deler på det gamle. Så det er det nytt, gammelt, gammelt. og Da får vi en prosentvis endring. Og Den kan være negativ eller positiv. Alt etter hvem som er størst og minst. Og Hvis endringa er negativ Da har vi en reduksjon. sant. Vi hadde noe stort, og så ble det mindre, f.eks. at prisen på Verdien på huset ditt sank fra 2,5 til 2,3. Mon tro hvilket hus det er Da har du en negativ endring fordi det har blitt en reduksjon. Så Vi kaller det gjerne for en reduksjon. Og Den prosentvise reduksjonen får vi da ved å finne differansen, dele på det utgangspunktet vi hadde og gange med 100. Hvis positiv Så kaller vi det en økning. Så noen er jo heldige, sånn som andre som har en økning i verdien på huset sitt. Gikk fra 2,5 til 2,7 millioner. Da får vi en ut etter den prosentvise økning. Anta at Vi ser på gjennomsnittlige temperaturendringer i løpet av to perioder. Regne ut prosentvis økning når temperaturen steg fra 15 til 25 grader. Så her skal Dere rett og slett bruke den formelen vi viste, og regne ut den prosentvise økningen. To. Regne ut prosentvis reduksjon når temperaturen sank fra 5 grader til minus 13 grader. minus 13 grader. Så her har vi en reduksjon. Og vi er ute etter de prosentvise endringene. Til slutt så har vi kommet til potens, og her har vi da noen potensoppgaver til dere. Og vi skal rett og slett ønske at dere skal regne ut potensene Og skrive svaret også som en potens. En enklere potens enn det som står. Her har vi noen vanskelige oppgaver. F.eks. oppgave 4, hvor vi har to brøkker som deles på hverandre. Så her må vi også huske divisjon av brøkformelen, i tillegg til alle potensformlene. Og Det er ganske mange av dem. Vi skriver dem ikke opp her. Potensformlene må sitte i fingertuppene, så tren så mye som mulig med potensreglene. Da har vi kommet til gruppeoppgaver. Og Gruppeoppgaver denne gangen her er omfattende. Og den er heller ikke så enkel. Det har dere sikkert begynt å skjønt at gruppeoppgavene ikke er så enkle. Det er ikke dermed sagt at de er så eksamensrelevante. Det vi ønsker med gruppeoppgavene, er to ting. Vi ønsker at grupper utfordres. Det er når du utfordres, som får deg til å tenke som gjør at du utvider horisonten din. Hvis du Repeterer akkurat det samme om igjen og om igjen, om igjen, så blir det akkurat på det levelet du er. Men med en gang du utvider horisonten, begynner å jobbe med noe som er litt vanskeligere, så utvikler du også kunnskapen rundt stoffet. Og du får en dypere innsikt. Og den dypere innsikten gjør at fundamentet i faget blir mye bedre. Dagens oppgave handler om potens. Og spesifikt potens av summer. Så potens av en sum. Du tar en sum og så opphøyer du den. i noe. La oss se den tilsvarende formelen for multiplikasjon. Den er enkel. Hvis vi, tar et, hvis vi har to tall A og B og så opphøyer vi dem i NT, så er det det samme som å opphøye A-jente og B-jente. Og gange dem i lag. En veldig enkel og fin formel. For så har vi at Hvis vi har seks ganger sju oppe i tiende, så er det seks oppe de i tiende ganger sju oppe i tiende. En vanlig, klassisk, fin eh, potensregel. Hva skjer når vi prøver å gjøre det samme, men med addisjon? Så vi har blytta ut gangetegnet med et plusstegn. Vel, Mange kan være frista til å skrive at A pluss B i NT er lik A-jente pluss B-jente. A big Ta for eksempel Fem pluss fem i an. Hva er det? Jo, fem pluss fem er jo ti. Og ti opphøyd i an er 100. Så dette uttrykket her, det er 100. Men det er ikke lik fem i an pluss fem i an. For fem i an er 25. Så 25 pluss 25, det er 50. Så denne formelen her er ikke så enkel, og det viser seg det. At den er langt ifra enkel, den formelen her. Så Denne gruppeoppgaven handler om hvordan vi faktisk regner ut en potens av summer. Vi har det uttrykket her. Vi har A pluss B opphøyd i NT. Og så skal vi da finne et uttrykk for det. Og svaret er betraktelig vanskeligere enn for multiplikasjon. Det vi vil påpeke, er at denne potensen her dukker opp i seinere kurs. Så den er ikke uviktig. Det er bare at den er relativt komplisert. Vi skal ha en introduksjon til den, slik at når man ser den en gang i framtida Ikke så lang relativt nær framtid, faktisk våren, for da skal vi ha matt 110 statistikk alle sammen av dere, Og mat 110-statistikk bruker den formen her ganske så mye. Så dette trenger dere, og det kommer. Strategi. Så vi skal nå regne ut A pluss B opphøyd i NT. Potensen N er jo et heltall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 osv. Så la oss ha følgende strategi. La oss starte med N lik 0, N lik 1, N lik 2, N lik 3, N lik 4, og la oss se om vi finner et mønster. For Hvis vi finner et mønster Kanskje det mønsteret kan fortelle oss hvordan vi skal regne ut for store N? A pluss B oppgitt i 100 eller 1000? Så la oss se. Hvis eksponenten er null, så har du A pluss B i nullte. Ja, det er bare én. Så der er formelen superenkel. Hvis N er lik 1 nå, så har vi A pluss B oppe i de t Men nå er oppe i de t Det er tallet tilbake igjen. Så det er A pluss B. Fremdeles veldig enkelt. N en lik 2 er interessant. A pluss B i annen. Ringebell. Første kvadratsetning. Den kjenner vi. a a, pluss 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 b er like a pluss 2AB pluss b. er lik Ingen behov for videre regning på den. Den kjenner vi nå. Så nå har vi regna ut formelen for tre tilfeller, nemlig n lik 0, 1 og 2. Og de var ikke så vanskelige. La oss... Prøver ei oppgave med N lik 3. Så vi har A pluss B i tredje. Det dere skal gjøre nå, er at denne formelen er, er da oppgaven deres å vise den formelen ved hjelp av pilmetoden. Og da har vi gitt dere et hint. Husk at A pluss B i tredje er det samme som A pluss B ganger A pluss B i annen. OK? Og den har vi regna ut. Så da kan vi skrive A pluss B Dette er andre kvadratsetning. ganger A i annen pluss to AB pluss B i a-en. Og det er på det uttrykket her at vi ønsker at dere skal bruke pilmetoden. Så her, da er det bare å begynne å begynne lage piler. Og gange og og styre og slå sammen like ledd, og til slutt så skal dere få det uttrykket der. A i tredje pluss 3A i annen ganger B pluss 3 ab i annen pluss B i tredje. Ser dere noe mønster? Jeg klarer ikke helt å si hva A pluss B i fjerde blir, bare ved å se på det uttrykket. der. Nei, jeg, klarer, jeg har ikke sett mønsteret ennå. Da går vi videre og så regner vi ut enda et neste steg. N lik Så Vis ved å bruke pilmetoden at A pluss B i NT for N lik 4 er gitt ved Oi sann! Nå begynner uttrykket å bli stort. Så vi ønsker igjen at dere skal bruke samme hintet. A pluss B i gange. Med det dere nettopp regna ut, nemlig A i tredje pluss tre A i annen, B, pluss tre A b i annen, pluss B i den tredje. Så skal dere bruke pilmetoden her. Ja, nå begynner det å bli mange piler. Én, to, tre, fire. Og så har dere tilsvarende for B. Så her får dere trening i pillemetoden. Regne ut, slå sammen like ledd. Vær nøye, det tar litt tid. Men dere kommer i land, og dere skal da vise at den formelen dere får, er denne. Og her står det da A i fjerde pluss 4 A i tredje ganger B pluss 6 A i B-ene pluss 4 A i tredje pluss B i fjerde. Ser dere et mønster nå, da? Nei, da går vi til N lik 5. Vi må fortsette. Vi må se et mønster. Nei. Som dere sikkert skjønner, så vil ikke pilmetoden føre skikkelig fram her. Når N begynner å bli stor, så begynner det å bli altfor mange piler å håndtere. Enig. Så hvis vi har N lik 10 nå, så er det relativt mange piller. massevis av led. Dette blir vanskelig å regne ut. Så Det vi trenger, er en ny strategi. Ikke pillmetoden lenger. Kanskje det går an å regne ut dette på andre måter. Men da må vi begynne å se på helheten, så la oss ta en oppsummering av det vi har funnet så langt. Ja, vi har regna ut for N lik 0, 1, 2, og 3 og 4. Så vi har funnet formlene nå for alle sammen. Og legg merke til at vi har gjort et triks. Og det trikset er viktig. Alle plasser der vi har A, så skriver vi A i første. Og alle plasser der vi har B, skriver vi B i første. Så vi har nå skrevet at A er lik A oppi de ente og B jeg liker B opphøyde i ente. Hvorfor har vi gjort det? Jo, Fordi vi er ute etter et eller annet mønster her. Og det er potensene det handler om. Her står det to. Potensen her er to sørkler. Her er potensene én og én. Men hva er summen av én og én? Jo, det er to. Og så er potensen to her. Her er potensen tre. Og så har du potens 2 og 1 på det leddet der. Ja, Men 2 pluss 1 er 3. Her har du A i første, B i annen. Potensen er 1, og potensen er 2. Men summen av dem er 3. Her har du B i tredje. Igjen 3. Tre. Se på fjerde. A i fjerde. 4A i tredje, B i første. 3 pluss 1 er 4. Er ikke dette et mønster? Seks a jan ganger b jan Eksponenten er to og to. Summen er med fire. Nå begynner vi å nærme oss. Dette er et mønster. La oss prøve å formulere dette mønsteret med ord. Stirr på uttrykkene. Det vi har vi gjort. Så summen av potensene i hvert ledd er lik N. Så hvis vi har N lik 4, så skal summen av potensene, altså eksponentene være lik 4. La oss ta et eksempel. A i fjerde. Og legg merke til at A i fjerde er det samme som A i fjerde ganger B i nullte, for B i nullte er 1. Så a i fjerde er liksom, så summen av potensene her, eller eksponentene, er 4 pluss 0, som er 4. A i tredje, B i første. Summen er 3 pluss 1 4. To pluss to, én pluss tre og null pluss fire. Så konklusjonen er at summen av eksponentene i et ledd er lik den enden vi har opphøyd hele uttrykket i. Dette er en viktig info, og nå skal vi bruke den infoen til å hjelpe oss for å finne høye potenser raskt. Så la oss gå til fem. Så nå er n lik fem. Og vi har da A pluss B i femte. Så hvilken type ledd har vi? Et, husk at et ledd, det er disse her nå Hvis du ser her okay. A i fjerde er et ledd, A i tredje, B i første er et ledd A og B i andre er et ledd A i første, B i tredje er et ledd, B i fjerde er et ledd så vi ber dere hvilke ledd har dere Ja. Hvordan skal vi raskt finne leddene? Ved å tenke at summen av eksponentene skal være lik fem. For nå har vi 1 lik 5, ikke sant? Så første A i femte ganger B i nullte det har, Der har vi da eksponentene. er Summen lik fem. Så det er ett ledd. La oss ta neste. A i fjerde, B i første. Det er nødt til å være et, et ledd, fordi fire pluss én er fem. Det vi ønsker, er at dere skal finne resten her. Okay. Egentlig ganske enkel oppgave, men denne, nå vet vi at dette uttrykket her består av de leddene der, fordi vi vet at summen av eksponentene skal være fem. Så nå i den her, så kan dere tenke dere at dere har funnet ledda. Og Her ser dere egentlig svaret på oppgave, forrige oppgave. Så Det vi trenger å finne nå, er koeffisientene. Og hva er en koeffisient? Jo, koeffisienten er det som står foran ledda våre. De her. Så Hvis vi går tilbake igjen her, så her ser du at her har vi koeffisienten 1, 4, 6, 4 og 1. Det er de tallene som står foran ledda. Det kalles en koeffisient. Og Dette er viktig for seinere kapittel også. Det å finne koeffisientene er litt mer sammensatt, men det er ikke umulig, selv med våre matematikkunnskaper så langt. Og husk vanskelige oppgaver, alltid positive til dem. Vi skal lære. Husk prosessen er målet. Trikset nå for å finne de koeffisientene er å skrive uttrykket A pluss B i femte som en multiplikasjon. Så vi har a b a b a plus b a pluss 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 b b b b Det er å oppgi det i de femte. Da ganger vi uttrykket fem ganger med hverandre. Og det vi skal gjøre Nå er at vi skal telle hvor mange kombinasjoner vi får av de forskjellige leddene. Så vi skal finne konfesjonene ved telling, ikke regning. Og da er det sånn at Hvis vi har en A her, så vet vi at den skal ganges med ett av ledda i de andre parentesene. Så vi kan begynne å starte å starte telle kombinasjoner mellom, mellom ledda i parentesene, for å finne ut hvor mange tilfeller vi har av ett av de ledda vi fant i forrige oppgave. La oss teste litt. La oss ta A i femte leddet. Vi teller hvor mange forskjellige måter vi kan velge 1A fra hver parentes. Så Her har vi parentesene. og hvor mange Jo, vi kan velge den og denne annen. Da har, vi valgt a, da har vi fått A5. Vel, det var bare én måte å konstruere a i femte på. Så det er ikke flere kombinasjoner. Så svaret er kun én måte, nemlig de fem A-ene i hver sin parentes. Så kompensienten foran A i femte er 1. Ikke helt uh, overraskende. Kompensienten foran leddet A i fjerde B første, den er lik 5. Hvordan fant vi 5? Jo, vi teller hvor mange måter vi kan velge 1 B og 4 AA fra hver av parentesene. Så Hvis dere tenker her, så hvordan er det sånn? Jo, vi kan velge B-en der og a, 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 A der. Da har vi en måte, da har vi fått A i fjerde ganger B i første. Men vi kunne også valgt B-en der. Og da får vi A der, A der, A der og A der. Og det var to representasjoner. Eller vi kan velge B-en der, og så har vi A der, A der, B der, A der, A der. Da får vi enda et ledd av A i fjerde ganger B. Til slutt, eller nest sist, vi velger B der. Da får vi A der, A der, A der, B der, A der. Og til slutt så har vi A, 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 B. Og det var fem kombinasjoner. Så her har dere dem. Vi, med, vi valgte B Så dette tallet der er ikke minus. Det er ikke minus, det er bare tellinga vår. Det er et mønster for å telle. Vi valgte B, A, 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 B, A, A osv. Og, og vi har 5A. Så vi vet at koeffisienten foran A i fjerde, B i første, er lik fem. Så Da har vi funnet så langt at A, i femte, A pluss B i femte er lik hva? Én ganger A i femte pluss fem ganger A i fjerde ganger B i første. Og nå mangler vi fire konfesjonter, og da kan dere tippe hva oppgaven blir. Finn de resterende konfesjontene foran leddene i ligninga, og, og, og på samme måte, nemlig ved å telle sånn som vi har gjort hittil. Så da er det bare å telle i vei. Og når dere har gjort det, så ønsker vi at dere skriver ut uttrykket A pluss B i femte rett ut. Og De som er gode å telle, de er raske. Og de kan skrive sånne uttrykk ganske fort. Frustrert nå, eller? Det var vanskelig? Er hun lang? Husk at vi designer eh, Husk Der, ja. Husk at Vi har designa øvingene slik at de er lange. Og gruppeoppgaver skal være vanskelig. Vi kan forstå at det blir frustrasjon. Spør. Jobb. Gjør forkunnskapene, sitt dere fast, spør. Nå har vi åpna Facebook-gruppene også, slik at det er enda enklere for dere å ta kontakt med oss hvis dere står fast. Det er utrolig viktig. folkens. Vi er her 24-7, seriøst, 24-7, om dagen og PK om natta. Og Bare send spørsmål, enten på Facebook eller på Canvas. Vi svarer, og vi svarer så godt vi kan. Alle som rekker ut ei hånd, får ei hånd tilbake. Hvis du blir irritert og sint og får lyst til å gi opp, ikke gjør det. Ikke gi opp, ta kontakt, for vi skal hjelpe dere gjennom dette. her. Men det er gjennom hardt arbeid at man klarer å mestre et fag. Det er ingen shortcut. Og som Borot ville ha sagt Lykke til.